Hei, mitt navn Jon Orskar. Jeg 24 år og kommer fra Lommedalen. Jeg søkte på Team United Bakeries. Ja, jo, da det 3 dager før Birkebeinerrittet. Hva det som viktig i de 3 dagene før, liksom den tredje dagen, hva det som har fokus da? Har fokus på å fylle opp disse glykogenlagrene. Det karbohydrater som gjør at du har drivkraft over fjellet. Og det gjelder å fylle på med godt med pasta, ris, poteter, den type mat. Også fisk og selvfølgelig komplementere med kylling og en god middag. Men ha fokus på litt sånn ekstra med karbo for å fylle opp energilagret i muskler og lever. Det høres ut som det var mye mat. Skal du fordele? Ikke nødvendigvis. Ja, mye mat, men fordele på sånn inne på flere måltider, mindre måltider. Jeg personlig spiser 6-7 måltider om dagen, trenger ikke å være så ivrig på å dele opp, men at man passer på å få i seg god frokost med ikke sånn mysli, havregrøt eller noe sånt. Og så har man et par måltider med god matpakke på jobben, det ikke undervurdert. Og så har du middag med noe pasta, ris som nevnt da. Noe spesielt drikke? Vann er den beste, blir alltid verden beste væskeformen, men det ja. Tre dager før man begynner å tenke litt på utstyret? Ja, det viktig. Gå over utstyret før Birken. Gjør det i god tid. Så dagen i dag er jo veldig egnet for å sjekke at alt på sykkelen er på plass. Da tenker jeg på spesielt dekk og slanger. Er det fra fjoråret? Er det nytt skiftet? Jeg ville absolutt gått over dekkene. Vask sykkelen først, så har du oversikten, så går du over dekk. Er det noe du skal bytte der? Er det slitte, ikke sant? Så gjør det. Bytt dekk, og så bytt slange. Da er du safe på at det holder. Så er det drivverk på sykkelen. Kjede og kassett og drivverk foran. Det 3 elementer som spiller sammen, og som viktig å sjekke at det er 100%, særlig kjede. Det koster deg lite, men kan være avgjørende for at du får en god opplevelse over fjellet. I form av at du slipper chainsuck, at det henger seg opp, eller at det ryker kjede i verste fall. Ikke sant? Det meldt dårlig vær, og kan bli grisete og gjørmete, og da går det spesielt utover utstyret, særlig kjede og den biten der. Skifter du kjede like før, eller har du gjort en ukes tid eller et par uker i forveien? Det skiftet i dag, onsdag, 3 dager før. Så slipper du å tenke på det. Må du teste mye da etter at du har skiftet kjede for å sjekke at alt er i orden eller justere noe? Eller? Det er helt riktig at det er hensiktsmessig å skifte i litt god tid, så du får sykla deg inn på det, så det får satt seg litt. Det er jo så leddene strekker seg og faller på plass. Mm. Så ikke gjør det dagen før. Prøv å unngå det i hvert fall. Du sa du tar med litt ekstra nissepakke på jobben. Hva med hvile? Ikke sant? Restitusjon, det er jo en ting er trening, men restitusjonen er veldig så viktig. Og mitt tips til dere birkebeinere som ikke går for å vinne Birken, men skal ha en god opplevelse, det er at sørg for å ikke stresse opp kroppen dagene rett før Birken. Nå er det onsdag, og om det ikke er greit å holde kroppen litt i gang med treninga, men ikke press inn den der hardøkta hvis ikke du har lyst eller må. For at det du ikke har fått gjort nå, det lar seg ikke gjøre av trening. Så da er det, som vi er inne på, restitusjon og hvile. Det kan du gjøre mye med. Så kan du da like godt sitte inn og sykle litt, eller må du ut i terrenget og vedlikeholde litt bevegelsen? Nei, så nå er det Birkenværet, så du må ut og teste det litt, og finne fram regnjakka. Men jeg tenker at man kan dra ut og kjenne etter å holde kroppen litt i gang. Og kjøre noen vekkedrag, kanskje. Men utgangspunktet så samle overskudd, spise godt, og kjenne at man får lyst til å starte på lørdag med masse energi og krefter til å peise over fjellet og få en god tur og god opplevelse.